Visste du at Microsoft har laget et helt nytt Paint-program for Windows 10? Følg med! Den nye versjonen av Paint, som nå heter Paint 3D, finner du her etter et raskt søk. Windows Paint 3D kommer som en del av den nye Creators Update for Windows 10. Er du fortsatt glad i den gamle Paint-utgaven, så kan du fortsatt finne den her på maskinen din. Programmet har fått en moderne Windows 10-utseende og kommer med mange hjelpefunksjoner for å enkelt la deg komme i gang. Som du ser er menyen og utseendet frisket opp og er en fryd å bruke med for eksempel pen eller touch. Her har du mange forskjellige tegneverktøy, farger og viskelær. Helt øverst på menyen kan du skifte fra 2D til 3D-verktøy, og her finner du den største oppgraderingen som er gjort. Du kan lage og plassere flere ferdige 3D-modeller eller objekter, og du kan til og med tegne og lage dine egne. Du kan vende og vri i forskjellige vinkler og utsnitt og plassere objektet slik du vil, eller endre farger og størrelse på modellen. Microsoft har laget mange ferdige spennende modeller som du kan bruke, og du kan også finne flere på nettet som er ganske flotte. Her kan du for eksempel se hvordan du kan justere modellen slik du ønsker. Velger du tekstmodus, kan du lage tekst i 2D som før, men også i 3D. Og det ser ganske stilig ut, ikke sant? En annen funksjon som er ganske tøff, er at du kan jobbe med ferdige teksturer og morsomme objekter som Microsoft har inkludert, som de kaller for etiketter. I dette eksempelet har jeg laget en kule, og ved å velge etiketter her oppe på menyen, får jeg et godt utvalg med objekter som jeg kan plassere som et lag oppå kulen, slik som dette. Her kan du se hvordan det ser ut når du roterer og endrer vinkelen på kulen etterpå. Ønsker du å bruke det du har laget i en PowerPoint-presentasjon, kan du lagre hele greia som et 2D-bilde. Her har du også mulighet for å lagre det som en 3D-fil. Det ryktes om en spennende integrasjon til de andre Office-programmene der du kan bruke 3D-objektet som det er, i for eksempel Word eller PowerPoint. Her er det sikkert mye funksjonalitet å glede seg over i fremtiden. Det var alt vi hadde for i dag. Likte du nye Paint i Windows? Legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet. Likte du videoen og vil se flere videoer fra oss? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.